Vi starter dette billedbrevet med 1 minutts stillhet til minne om vår gode venn og kollega Tom Jensen, som gikk bort 20. mars i år. Da vil jeg få ønske velkommen til en serie med nye billedbrev fra Spania. Dette billedbrevet skal i all vesentlig grad omhandle påskefeiringen i Mérida. Men vi starter der vi slapp i fjor, i Mérida i starten på november. Og etter å ha prøvebodd i huset vårt i noen få dager, satte vi kursen nordover mot Norge for å pakke flyttelass. Og det ble en tur mot veldig mye kaldere klima enn det vi var vant med. Rett og slett ufyselig kaldt var det i Paris-området og i Nord-Frankrike var det, som været her viser, ganske tåkete og veldig fuktig. Noe bedre var det i Amsterdam, men langt ifra de temperaturene vi var vant til. I Tyskland var det også ganske grått og trist, så i stedet for å stoppe, fortsatte vi bare gjennom Danmark om natten og tok ferjen fra Hirtshals til Kristiansand sent på natten. Vi tok også en liten stopp hos Rolf på Lindesnes for å diskutere litt med han. Han har jo også lyst til å flytte til Spania, og meningen er at han skal komme ned her i løpet av høsten. Da vi kom til Klepp fikk jeg nesten sjokk. Full vinter, akkurat det været jeg ikke hadde lyst til å oppleve. Akkurat det været som gjør at jeg vil flytte til Spania. Og så var det full vinter på Klepp. Veldig, veldig utrivelig. Jærkabel de formidler spansk TV, og på TVE International kunne vi se at været i Mérida var helt glimrende. Men på Klepp altså, snø og vinter. Da var det veldig bra at sameielaget til Solveig og Eivind har investert i en grillhytte. Denne grillhytten den gikk den å få temperaturen til å bli relativt bra i, selv om det selvfølgelig ikke kan måles med en spansk sommer, så var det en veldig ok kveld i grillhytten deres. Så kom nyttårsaften, akkurat da forsvant snøen, så vi var veldig forhåpningsfulle. Kanskje vi skal slippe mer snø før vi drar.
Svindelselskapet TV Vest slo til med ingen sendinger. Det er helt utrolig. Ingen sendinger. Det gikk ikke så mange dagene før snøen var tilbake igjen. Og ja, snø det er jeg mer enn lei av. Og da å sitte og se på spansk TV som forteller om sol og gode forhold, det var ikke det kjekkeste. En graffiti her på en container rett med siden av Solveig og Eivind sin leilighet var veldig positive. Vi ville kjøpe senger i Norge, og derfor drog vi til Norsk Sengetillager, eller Jysk som det heter nå, for å kjøpe senger der. 3. februar kom Tom, vår gode venn og kollega, en tur fra Haugesund for å besøke oss. Og neste dag var han med på en såkalt viningskveld hos Solveig og Eivind, og Solveig serverte nydelig pizza. Tom ble på Klepp et par dager til, og vi diskuterte hvordan vi skulle gjøre med hans flytting til Mérida. Meningen var jo at han skulle flytte til Mérida i løpet av april eller mai måned. Og så var jeg med han til byen, så han vel av gårde med Vestamaranen, og det var det siste jeg noensinne så til Tom. Så begynte styret med pakking, og få alt i esker, og få kastet alt båset. Og 17. februar, da var jeg på Fjordline og kjøpte billetter. Og så var det å pakke videre, og kaste og pakke videre. Imens fortsatte uværet i Norge. Det var riktig utrivelig til tider. Den 28. februar kom flyttebilen. Da hadde vi klart å få alle eiendelene i kasser og få kassert resten. Og de nye tingene, blant annet madrasser fra Jysk, de hadde Eivind med seg i lastebilen. Og vi hadde veldig god hjelp av mange gode venner, blant annet av Christian og av Sigurd, som her er med på å fylle flyttebilen. Eivind var så flink til å stue at de syntes at den burde begynt i flyttetjenesten mellom Norge og Spania. Dagen etterpå var det bedre vær, men snøen den lå fremdeles, og dette ser ut som det kommer rett ifra en slags skrekkfilm. Så var det bare kasser og 2 stoler igjen i huset, pluss en god porsjon med utvasking igjen å gjøre. Og Solveig, hun var en glimrende utvasker, viste det seg å være. På kvelden 4. mars drog vi innom Helge på veien til ferjekaien i Egersund, og så var eventyret i gang.
Neste morgen i Danmark var det ikke akkurat direkte drømmeforhold. Det var masse snø langs veien, og det var mange snøbyger vi kjørte gjennom også, men heldigvis så la snøen seg ikke på veien. I Tyskland derimot opplevde vi litt snø på veien, men vi må ha vært veldig heldige, for vi passerte gjennom Tyskland uten store problemer, og vi hørte siden på nyhetene at det hadde vært rekordmye snø senere den dagen i Tyskland, og at det var bortimot krise på veiene. I Amsterdam, der var det ikke særlig mye snø. Det lå litt snø på veiene, eller ved siden av veiene rett ut forbi Amsterdam. Men i byen Amsterdam, der var det egentlig veldig sommerlig. I Belgia der lå det snø med siden av veien, men ikke noen sånn store mengder og ingenting generende snø i veibanen. Heller ikke i Frankrike. Men i Frankrike der var det forholdsvis grått og trist. Ut på ettermiddagen 7. mars kommer vi til Spania. Vi kjørte da inn i Baskaland i et gråvær som bare kan forvente å finne i Baskaland. Vi overnatta rett ut forbi Madrid, og på veien mot Extremadura ble været bare bedre og bedre. Og vi tok et stopp i Trujillo. Da var det virkelig sommerlige forhold. Akkurat så har kommet tilbake igjen til paradis. Byen vår den heter Mérida, og huset vårt det ligger da i bydelen Albasur, nær inntil parken Albaregas, med nærmeste nabo, akvadukten Los Milagros. Og vi kom til Mérida kvelden 8. mars. 9. mars, da hadde vi fremdeles ingen møbler i huset, men vi syntes det var herlig å ha kommet i eget hus i Mérida. Og vi begynte sånn smått å gjøre oss kjent med området rundt. Her er akvadukten Los Milagros som ligger i parken rett foran huset vårt. Og gjennom parken, der renner også elven Albarecas, som til tider har en veldig bra vannstand, men akkurat om sommeren er den relativt tørr. 11. mars kom flyttebilen. Det betydde da slutten på å sitte på campingstoler inne i huset. Og vi så veldig lyst på livet. Sendte melding til Tom, som bekreftet at han så lyst på livet og hadde lyst til å komme og bosette seg i Mérida om et par måneders tid. «20. mars var ingen god dag. Den dagen døde Tom, cirka klokken 6:30 på kvelden. Og vi tente et lys i en lysestake som han selv har lagt, og gikk siden i kirken i Mérida og tente et par lys der også.
De neste dagene var virkelig uvirkelige. Det var veldig vondt å forstå at Tom var død. Men vi prøvde i hvert fall å aktivisere oss med å gå litt turer i nabolaget. Som jeg sa innledningsvis, skal dette billedbrevet i all vesentlig grad omhandle påskefeiringen i Mérida. Og vi skal nå følge en prosesjon gjennom gatene i Mérida, uten at jeg skal kommentere det noen ting i det hele tatt. Så bare nyt bildene og nyt lyden. Dette er typisk spansk påskefeiring.
En sånn posisjon som det vi har sett nå, er selvfølgelig både veldig tung, og med de kostymene de har på, så blir de veldig svette. Og dermed så er det mange pauser i løpet av en sånn posisjon. Og her har de altså tatt seg pause. Vel fortjent. Om kvelden så vi på et veldig mye mer rolig arrangement. Det var en prosesjon uten musikk, men allikevel spektakulær nok. Salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre. Det var slutten på billedbrev nummer 1. Billedbrev nummer 2, det kommer til å bli produsert i widescreen og på DVD-plater. Så det har en mye bedre kvalitet enn dette billedbrevet. Ha det bra, og vi snakkes siden.
Amen.